Der får Torkelsson muligheten, men det keeper-duell I dag. Og deretter var det Erik Nikolai Jensen. Bevegelse. Dominik Maté går opp, skyter utenfor, men den var også Spikic etter. Den går på utsiden, men der står Spikic og får sin femte redning. Erik Johansson. Den klarer ikke å bestemme seg for hva han skal gjøre. Og Spikic får en ny redning. Da det... Ny miss av Tobias Grøndahl. Ny redning av Spikic, som der oppe I Elverum kom igjennom, men hvem andre enn Matija Spikic står I veien for... Der får Spikic endelig en redning. Hybert Larsson som setter den midt I suspen på returen der. Først en redning fra Spikic. Og skuddet fra...